ligner det på en masse røkelse. Kanel. Altså, her er cannabis-røkelse. Hva da? Oppi her, sant? Altså, det er så mange... Ja, det er så mye røkes oppi her at det... Man må takke Berit. Som sendte meg alt dette. Kult. Jeg husker, når jeg reiste fra Oslo, så hadde jeg med meg ofte røkelse, så jeg... Det lukter så det, sånn som pleier å stikke inn på jobben til hånden der som helst i forhold til. Håper det lagde masse lukter inn. Hva er det mannfolk ser etter i hos kvinner? Hva er det kvinner ser i hos? Altså, leter etter de menn, da. Jo, altså, vi leter etter... Det mest med de perfekte, altså det mest magiske kjærligheten. Hva kan vi gjøre? Vi begynner med oss selv først. Jobber med å forandre oss selv. Sånn som siste år spesielt, så har jeg gått og tenkt, hva kan jeg gjøre for å bli til et bedre menneske? Hva kan jeg gjøre til å bli? Altså, hva kan jeg gjøre for å bli alle de tingene som jeg ønsker meg? Sprek, rask, altså, jeg har gått så langt at jeg har begynt å øve på sånne tantra-ting og sånn som... Det er ikke så enkelt når du er alene, altså. Men... Gi aldri opp. Gi aldri opp... tanken på å oppnå... Det mest fantastiske jenten som finnes. Og slik som jeg ser det, sant, så har hun et guddommelig potensial til å bli det mest magiske gudinne noensinne på denne planeten. Mektigste og vakreste. Og en ting er sikkert at jeg kan ikke styre alt dette her alene, sånn. Jeg må ha en jente som kan dra meg ned på jorda, som kan gjennomskue bullshitten min. Så det er ikke så mye av den der. Bare litt før, men... Jeg er god på alle ting. Jeg har fokus på sangen. Bærer hun hvor som helst. Jeg er så sterk at jeg kan bare... Og jeg går ikke an å bli syk. Jeg går ikke an å dø. Skulle hun ikke, så kan jeg bare overleve. Skulle hun dø, så kan jeg rekke for det. Altså... få noe bedre, mer enn det, altså. Ja, det vil jo vise seg, da. Fin sang, fin tekst. Takk til Berit, som sendte meg all den røkelsen. Jeg skal ta og
fire ganger og uten den. Altså bare drømme om den ene saken. Jeg har lagt på meg også siden fredag. Nå skal jeg bare peise på og drikke masse, masse urter og bli mest mulig perfekt for først meg selv, selvfølgelig for meg selv først. Jeg var det. Jeg er veldig kresen på akkurat den fronten der. Jeg har bare til å se på eksene mine, det er den vakreste som finnes. Jeg har vært heldig sånn og møtt de aller vakreste. Livet i Matrix, er ikke enkelt da. Kommer seg ut opp i lyset da. Å leve stabilt i 5D. Må ha gjort en stund for, liksom. Amen. Oppskriften har jeg, altså. Egentlig ganske enkelt. Slippe den gamle programmeringen. Altså, det er ikke så enkelt da, men altså, fri deg fra den gamle programmeringen. Glem alt du har lært på denne jorda. Stol på at sjelen din vet det som du trenger å vite. I den prosessen der, sånn som jeg har gjort så mange, jeg har testet meg ut så mange ganger for å sjekke. Er det mulig? Har jeg evig liv? Kan jeg dø? Altså, ja, altså. Jeg har strukket den strekken så langt så mange ganger at jeg har funnet ut at nei, jeg kan ikke det. Det er noen jeg håper så sørger for at jeg alltid kommer ut på topp. Og etter jeg gikk offentlig ut som Messias da, så har jeg fått så mye mer kraft, jeg har fått så mye mer power da. Og det gjør at jeg får lyst til bare, jeg får lyst til å gå og gå hele dagen, altså, bare. Føler meg som en evighetsmaskin. Og jeg har så mye å lære vekk til hun, som jeg har lyst til å tilbringe livet med. Alt jeg skal få lære hun. Og resten av verden også. Uten at du har lagt alle kortene på bordet. Altså, er det noen som har noe de kan... Altså, er det noe du har gjort som gjør at andre kan presse deg, sant? Har du noen svin på skogen, sant? Kom og kjøp i lyset med en svin på skogen. Så der har jeg lagt alle kortene på bordet.
jag ska finna på med och göra så gör man allt sånt. Som jeg skulle ønske jeg kunne spilt. Den der sangen er så der, ja. Thank you.
bare komme inn, så bare liksom snike seg inn. Og siste par dagene har vært veldig sånn, må ikke du gå på Facebook og krangle med folk? Nei, jeg er blokkert på Facebook, jeg kan ikke gjøre noe likevel. Og det er bare YouTube. Men det får vi høre det også snart. Men, du vet. Det skal ikke være enkelt å komme til lyset, men... prøv å gjøre så godt du kan. Vær så snill som jeg kan, for... det å være snill, det er det jeg er best på. Altså, og det er en ting som veldig mange mennesker der ute ikke vet om. De vet ikke om hvordan man gir. Jeg merker sånn som jeg får sånne ting, sånn som nå, jeg fikk denne der i posten ut av hånd. Kult. Ja, jeg har gjort på hånd også, sånn, så går litt begge veier, men det er sånn på en måte, når man får gaver som kommer fra hjertet da, så føler man det, sant? Og jeg har funnet ut at det er enkelte jenter som sitter rundt omkring og skjønne jenter, sant? Og de sitter og drar til seg og drar til seg. De har ikke skjønt hvordan det er å skal gi, sant? Fordi at de er ikke, kanskje de er født og oppvokst med at gutter bare gjør alltid, alt for dem, sant? Altså, det er de som ikke har lært sånn, sånn at å finne noen som er den verdige der ute, som ikke er smittet av Satan selv, sant? Altså, det er ikke enkelt, altså. Dæmoner er overalt i folk om dagen, sant? Og dæmoner, de er fucker opp livet til mange der ute. Det er når du får dæmon ut av deg selv, altså når du har, når du er et fritt selvstendig tenkende menneske, vel, da får du alltid retur. Ungdommen, altså du får forestille deg sånn som du var på ditt aller beste i livet ditt. Ditt sprekeste, ditt, det var best på alle måter i livet, det er sånn. Det er dit du skal. Og når du da tenker, så skal du tenke at livet er evig, altså det finnes ikke noe død. Altså når du har gått igjennom alle disse tingene og kommet til Unity, sant, så er ikke lenger døden et alternativ. Kan du si til deg selv? Jeg vil bli ung. Ja da. Vær i kontakt med deg selv på alle planer. Snu opp ned på deg selv, altså atomene dine. Og du som er sjef. Det er du som er skaperen av din egen virkelighet, sånn at du kan beordre deg selv til å gjøre de tingene som du vil. Bruk englene for alt de er verdt. Jeg merker sånn som hvis jeg skal gjøre healing på, altså fjernhealing sånn på, direkte på Facebook, sånn, så blir det blokkert med en eneste gang. For det kunne jeg veldig godt tenkt meg egentlig også, å kunne gjort ting med, direkte med folk. Sånn, for folk føler det liksom en gang når jeg får tappet meg inn på, vet, du skal fri deg fra alle tankene til alle andre i verden. Sitt igjen kun med dine egne tanker. Det er da du liksom... Og det er rett å leve en stund på det planet, sant? Der du er i Unity, sant? Når du kommer helt opp, og altså, det slutter aldri.
Du har alltid noe mer å lære. Hele tiden noe mer å lære. Jo dypere du kommer i deg selv. Alle traumene dine. Forestill deg. For å komme til evig liv, så må du ta opp alt det negative du har gjort i dette livet. Ta opp alt det med deg selv, mens du er i livet. Da får du leve livet. Så du merker det når du kommer i den. Når du får den kraften som du...